Ladies and gentlemen, whether we recognize it or not, each and every one of us are in the midst of a war, a great controversy, a cosmic conflict, a supernatural battle between good and evil. God is sending a worldwide message of warning, but also a worldwide message of invitation. We're going to examine and expose the identity of spiritual Babylon in the book of Revelation. He has some of his people in this apostate church system, but he's calling them to come out. It could be very possible that some of us tonight are still in Babylon. God's faithful people are going to come out because their loyalty is not to a man, not to a church, not to a building. Their loyalty is to Jesus Christ alone. What a blessed experience we've been having together. Amen. Sånn en fantastisk erfaring vi har hatt sammen. What sweet fellowship we've been enjoying, and not only with each other but with heaven day after day. Et herlig fellesskap med hverandre og himmelen dag for dag. Once again, I want to thank God for the wonderful privilege that he's given to me of standing up before you and sharing these wonderful messages of hope. Og jeg vil takke Gud på nytt for det fantastiske privilegiet som han gir meg at jeg kan stå her og dele håpets budskap med dere. This morning we have a presentation that goes along with the theme that we've been discussing. Denne morgenen så har vi en presentasjon som egentlig knyttet sammen med det tema som vi har for leiren. How the Lord is calling us to look up because our redemption is drawing near. Hvordan Herren kaller oss til å se opp, for forløsningen er nær. And as we turn our attention from the earth to heaven. Og i det vi vender oppmerksomheten fra jorden til himmelen. We will see the beautiful picture of a God. Så vil vi se det vakre bildet av en Gud that brings beauty from the ashes. Som bringer skjønnhet ut av aske. And so I hope you brought your Bibles. I hope you're ready for a blessing from God's word today. Så jeg håper dere tok med dere Bibelen og at dere er klar til en velsignelse fra Guds ord. Are you ready? Er dere klare? Well, why don't we begin with a word of prayer, shall we? La oss begynne med en bønn sammen. Dear Lord, we want to thank you again that you are truly good. Kjære Herre, vi ønsker å takke deg igjen. For den du er. We thank you that it's your goodness that has drawn us to this place. Og vi takker deg for at det din godhet som har dratt oss til dette stedet. Lord, we have come not seeking to hear the words and opinions of a man. Og vi har kommet ikke for å høre et menneskes meninger. We are seeking to hear the word of God. Men vi søker å høre Guds ord. And so we pray that you would speak to us. Så vi ber om at du må tale til oss. And give us spiritual ears to hear your voice. Og at du skal gi oss åndelige ører sånn at vi kan høre din stemme. Speaking through the pages of scripture. Som taler til oss gjennom siden i ordet. And Lord, we pray that you'd bring spiritual revival in this place. Og vi ber om at du må bringe åndelig vekkelse på dette stedet. Revival that will result in reformation and restoration of our lives. Vekkelse som vil føre til reformasjon og en gjenoppvekkelse i våre åndelige liv. Revival that will bring reconciliation in our relationships. Og at det vil skape forsoning i relasjoner. And revival that will bring sweet rest unto our souls. En vekkelse som vil gi en søt hvile for våre sjeler. Please lead us and guide us. Vær så snill og led oss. Is our prayer in Jesus' name. Det er vår bønn i Jesu navn. Amen. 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 Our message this morning is entitled Beauty for Ashes. Budskapet denne morgenen heter Skjønnhet for aske. Would you please take your Bible and turn with me to the book of Isaiah chapter 61. Slå opp meg til Jesajas kapittel 61. As we read this powerful messianic prophecy pointing to Jesus. I det vi leser denne kraftfulle messianske profetien som peker hen imot Jesus. We will see through this presentation. Så vil vi se igjennom denne presentasjonen. That indeed, like the song, the special music we heard, indeed God is good. At Gud har vært god mot oss, sånn som Mark sang om i sangen. He is consistently good in every situation. Han er alltid god i enhver situasjon. Both in the sunshine and in the rain, God is good.
Både I sola og I regnet så Gud god. In the light and in the darkness God is good. I lyset og I mørket Gud god. In winter time and summertime God is good. På vinteren og om sommeren så Gud god. In adversity and prosperity God is good. Og når vi møter motgang eller når vi har framgang så Gud god. And notice what it says concerning this wonderful good God. Og legg merke til hva det står her om denne fantastiske gode Guden. Isaiah 61 beginning of verse 1. Jesaja 61 og vers 1. If you're there and if you're ready to study the Bible, would you please let us know by saying amen. Hvis dere der klar til å studere Bibelen, så kan dere si amen. It says that the spirit of the Lord God is upon me. Herren Guds ånd over meg. Because the Lord has anointed me to preach the good tidings to the meek. For Herren har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. He sent me to bind up the brokenhearted. Han har sendt meg for å forbinde dem som har et sønderbrutt hjerte. To proclaim liberty to the captives. For å rope ut frihet for fanger. The opening of prison to them that are bound. Og for å sette de bundne fri. And to proclaim the acceptable year of the Lord. For å rope ut et nådens år fra Herren. And the day of vengeance of our God. Og en hevnens dag fra vår Gud. To bring comfort to all those who mourn. For å trøste alle dem som sørger. And to appoint unto them that mourn in Zion. Og de sørgende I Sion. To give them what? Skal få hva? Beauty for ashes. Hodepynt eller skönhet I stedet för aske. The oil of joy for mourning. Glädens olja I stedet för sorg. The garment of praise for the spirit of heaviness. Lovprisningsdrakt I stedet för avmakts ånd. That they might be called the trees of righteousness. Och de ska kallas rättfärdighetens terebinter. The planting of the Lord that he may be glorified. Som Herren har plantat, slik att han kan bli härliggjort. And they shall build the old wastes. Och de ska bygga upp ruinerna från fördums tid. Raise up the former desolations. De ska genreisa städerna som var öde. Repair the waste cities and the desolations of many generations. De ska sätta de nedrivna byarna I stånd, städerna som låg ödelagda från släkt till släkt. This is one of the most beautiful messianic prophecies concerning Christ. Detta är en av de mest fantastiska och vackra profetierna om Jesus. In fact, when Jesus began his public ministry, för när Jesus begynte sin offentliga verksamhet, and preached his first sermon in his home church in Nazareth, och förkynte sin första tale I sin hemby Nazaret, this was the verse he chose as his opening text. Så var det detta verset, detta avsnittet som han valde som öppningstext. To set the tone of his public ministry. För att han på något sätt skulle sätta tonen för sin offentliga verksamhet. To help the people know what God is all about. För att hjälpa folk att förstå vad Gud egentligen är. He is the God that builds that which was broken. Här är den Gud som bygger det som är brutet ned. He repairs that which was torn down. Han reparerar det som är revet ned. And he is the God that can bring beauty from the ashes. Och han är en Gud som kan bringa skönhet ut av aske. When this prophecy was penned by Isaiah, och när denna profetien blev nedtecknat av Jesaja, the nation of Israel was wavering between wickedness and righteousness. Så var det nationen Israel, de svingte mellan ondskap och rättfärdighet. And tragically, in their superficial head knowledge, they were losing a heart experience with Jehovah. Och dessvärre så var det att I deras överfladiska kunskap som bara var I huvudet så missade de denna levande erfarenheten med Jehova. They became more concerned with formalism than faith. De blev mer upptagna av formalism än tro. More absorbed in rules rather than relationships. Mer av regler än av relationer. The people of God desired earthly pleasure more than heavenly peace. De ville hellre ha jordiska glädje och förnöjelse än den himmelske fred. And because of their sinful abominations, och på grund av alla dessa syndiga överträdelser, a dreadful desolation was on the horizon. Så var det att en förfärlig ödeläggelse var på väg. Soon the city of Jerusalem would be destroyed by the Babylonians. Snart ville byn Jerusalem bli ödelagt av babylonerna. And the pride and joy of the Jewish nation would be reduced to dust and ashes. Och stoltheten och glädjen till den judiska nationen ville bara bli till And yet despite their unfaithfulness and wickedness, men på trots av deras utrofasthet och deras ondska, God remained faithful to his people. Så fortsatte Gud att vara trofast mot sitt folk. Because God is good all the time. För amen. Gud är god hela tiden. And so he inspired the prophet Isaiah to write. Så han inspirerade profeten Jesaja till att skriva. That soon Messiah would come to rebuild that which Babylon had broken. Att snart ville Messias komma för att bygga upp igen det som babylonerna hade revet ned. That the old waste places would one day be restored. Att dessa ödelagda och öde städerna de ville bli genupprättat en gång. In fact, the prophet Haggai tells us. Och så är det profeten Haggai berättar oss. That the glory of the latter house would be greater than the glory of the former house. Att härligheten till det
det sidste templet skulle bli større enn herligheten til det første templet. It would be greater in glory not because of Herod's offerings of gold. Og det var ikke på grunn av Herodes som ga mange gaver av gull til å bygge det. But because the desire of the ages Messiah would come to that house. Men det var fordi slektenes håp Jesus Kristus skulle komme som person inn i dette bygget. And fill that place with spiritual grace and peace. Og fylle dette stedet med himmelsk nåde og fred. He is the desire of all nations. Han alle slekters håp. And he would bring heavenly beauty for the ashes of formalism and sin. Och han skulle bringe himmelsk skönhet istället för formalism och synd och aske. So here Isaiah describes the work of Messiah. Så här är det att Jesaja beskriver Messias sin gärning. Pointing to the one that would rebuild broken humanity. Och han pekar hen till han som vill bygga upp igen den nedbrutna mänskligheten. By the power of his message. Med den kraften som ligger i budskapet. The purity of his life. Renheten i livet hans. And the promise of his sacrifice. Och det löfte om det offret han ville tillvägabringa. He would bring liberation to the captives. Han ville sätta fångna fri. He would bring promise to those who were disappointed. Han skulle ge ett löfte till de som var skuffet. Revelation to those who were wandering. En uppenbarelse till de som vandrat sig och gick sig vill. And beautiful salvation to those who were suffering. Och vacker frälse till de som led. Because you see friends, no matter how long we've remained in the fires of sin and wickedness. För samma hur länge vi har varit i illen till synd och ondskap. He is the God that brings beauty from the ashes. Så är han en Gud som är i stand till att bringa skönhet ut av aske. Can you say amen to that? Kan du säga amen till det? That's good news, friends. Det är goda nyheter, vänner. Now let me tell you, as I've said the other night. Men som jag sa igår kväll. I've experienced this promise firsthand. Jag har upplevt detta löfte förstahands upplevelse. As I mentioned, our home was destroyed by fire just a few months ago. Som jag nämnde så blev hemmet vårt rammet av brand för några månader sedan. A thief came in the night and started a fire. Det var en tjuv som kom om natten och begynte en tente på det. And even though the firemen were able to save the structure of our home. Och selv om brandmännen var i stand till att rädda strukturen av hemmet vårt. The soot and the smoke of the fire permeated every single corner of our house. Så var det att röken och illen röken trängde sig till var del av huset. Everything has been contaminated. Så allt är egentligen blivit ödelagt. The ashes and the dust are in every room and every closet. Asken och stövet är i vart enaste rum och i vart skap. It is on all my clothes, all my books, all my electronics, all my pictures. Alla kläderna, allt utstyr vi har. It's very upsetting to see my stuff covered with black ash. Och det är vondt att se när det man är glad i är täckt av svart aske. Because you see there are very few things I dislike more than dust and ashes. Så det är ganska lite som jag liker mindre än stöv och aske på grund av den erfarenheten jag har. I've spent a great deal of my life trying to remove dust from my house. Jag har brukt en stor del av livet mitt nu på att fjärna aske från huset. I hate dust. Och jag hatar detta stövet. You ask my wife. Du kan spöra kona mig. I'm always cleaning the house. Jag ska hela tiden vaska och ut av detta huset. I'm wiping the dust away and sweeping it and vacuuming it. Jag må få allt stöv ut. Jag stösuger det och jag koster och jag vasker. I just don't like it on my stuff, up my nose, in my eyes. Jag liker inte att ha stöv. Inte på tingene mine, inte på bøkene mine, inte i nesen min. In fact, I have at least 3 air filters that run 24/7 in my home to clean the atmosphere of the dust. Så vi har 3 sådana luftfiltre som ska liksom rensa upp i inneluften, inneklimat. I despise feather dusters. Jag liker inte fjärrkoster. Because all that does is spread the dust. För det som de egentligen gör, det är ju bara att sprida det stövet. The only way to actually get rid of it is to vacuum it. Men den eneste måten man virkelig kan bli kvitt det er å suge det opp. You know, sometimes my friends think I have OCD. Noen ganger så tror vennene mine at jeg har en sånn litt sånn obsessive compulsion disorder. Ja, at jeg har en sånn der angst for støv, sånn psykologisk Because I'm always trying to clean and organize my life. For jeg veldig sånn organisert og skal ha ting rent og ryddig rundt meg. But you know, I never quite understood why anyone would consider a desire for order to be a disorder. Men jag har aldrig skönt varför någon tror att en
det å ønske å ha orden faktisk en uorden, altså at det en psykologisk sykdom. It just never made sense to me why they would call it a disorder. Jeg skjønner ikke hvorfor de kaller det en disorder, det som egentlig orden, det blir litt annerledes. I think most rational people would agree with me that it's better to be clean. De fleste rasjonelle mennesker ville vel være enige med meg at det bra å være ren. It just feels good to have things in order. Det føles bare så godt å ha ting ordentlig og ryddig. How many of you are like me? Hvor mange det som som All right, I'm glad I'm not alone. Da jeg glad for at jeg ikke alene. Now don't get me wrong, I grew up racing dirt bikes. Men dere må ikke misforstå meg her, for jeg vokste opp og jeg kjørte med motocross. Playing in the mud and camping at the beach. Og jeg lekte i søla og slo telta på stranda. So in the context of work and recreation, I don't mind getting dirty. Så når det gjelder arbeid og når det gjelder rekreasjon, så har jeg ingenting imot å bli skitten. But as far as day-to-day life goes, men når det gjelder livet fra dag til dag, I believe in the old saying that cleanliness is next to godliness. Så liker jeg dette gamle uttrykket at renhet det står ved siden av Guds frykt. And so when I saw my stuff covered with dust and ashes, it was a real trial for me. Så når jeg så at alle tingene mine var dekket av støv og aske, så var det virkelig en prøvelse for meg. But even in the ashes, men selv i asken, God has given me so many reasons to smile. Så har Gud gitt meg så mange grunner til å smile. Because it was through this fiery experience, for det var gjennom denne ildprøven, that I've been learning with greater clarity, at jeg har lært med større klarhet, that our God is the God that brings beauty from the ashes. At vår Gud en Gud som bringer skjønnhet ut av aske. And so today I just want to share a few more practical lessons I learned from the fire. Så i dag så har jeg lyst til å dele med dere noen praktiske lærdommer som jeg har lært ut fra askeerfaringen. You see, the Bible tells us, Bibelen forteller oss, that in the beginning God created mankind beautiful from the dust. At i begynnelsen skapte Gud mennesket vakkert ut ifra støv. But because of sin, men på grunn av synden, Bible says that we would return to the dust. Så står det at vi skal vende tilbake til støvet. From ashes to ashes and from dust to dust. Fra støv til støv, fra aske til aske. But the gospel story declares to us, men evangeliets historie erklærer for oss, that through the sacrifice of Christ, at gjennom Jesu Kristi offer, instead of going from ashes to ashes and from dust to dust, i stedet for å gå fra aske til aske og fra støv til støv, we can go from faith to faith and from glory to glory. Så kan vi gå fra tro til tro og herlighet til herlighet. But the question is, how does that take place practically? Men spørsmålet hvordan skjer det rent praktisk? Well, you see, friends, ashes are simply the result of fire. Aske jo et resultat av en brand. And notice what God says concerning fire. Og legg merke til hva Gud sier når det gjelder brand. Let's go to 1 Peter chapter 4, shall we? La oss slå opp sammen til 1. Peter, kapittel 4. Notice what the Bible says concerning fire. Og se hva Guds ord sier når det gjelder ild. 1 Peter chapter 4, beginning with verse 12. 1. Peters brev, kapittel 4, og vi begynner i vers 12. And when you get there, would you please say amen? Og så sier amen når du kommer dit. The Bible says, Bibelen sier, Beloved, think it not strange concerning the fiery trial which is to try you. Dere kjære, dere skal ikke undre dere over den ildprøven som kommer over dere. As though some strange thing happened to you. Som om det hendte dere noe underlig. My friends, living in this sinful world, å leve i denne syndige verden, it is expected that if we are trying to live for God, that we will be attacked by the dragon. Så kan vi bare forvente at hvis vi ønsker å leve for Gud, så vil vi bli angrepet av dragen. So when fiery trials come our way, så når ildprøven kommer imot oss, we shouldn't think that that's strange and that's something that's not to be expected. Så skulle vi ikke oppleve det som merkelig, noe som vi ikke forventer. Because Satan is angry with those who are a threat to his kingdom. For Satan sint på de som en trussel mot hans rike. And a servant is not greater than the master. Og en tjener ikke større enn sin mester. So if our master Jesus was persecuted, så hvis vår mester Jesus ble forfulgt, we can expect the same. Så kan vi forvente det samme. For Christ said, if they hated me, they will hate you as well. For Jesus sa at hvis de hatet meg, så vil de også hate dere. But here's the good news, friends. Men her de gode nyhetene. If we're being opposed, then we must be doing something right. Så hvis vi møter motgang, så gjør vi kanskje noe som rett. For the Bible says that all who live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. For Bibelen Jesus sier at alle de som lever gudfryktig Jesus Kristus vil oppleve forfølgelse. So Peter is saying, don't think it's strange when you go through fiery trials. Så Peter sier, dere må ikke synes det merkelig at dere går gjennom denne ildprøven. Instead, what do we do? Verse 13.
I stedet, hva burde vi gjøre? It says, but rejoice in so much as you are partakers of Christ's sufferings. Men gled dere i samme grad som dere har del i Kristi lidelser. That when his glory shall be revealed, ye may be glad with exceeding joy. Slik at dere også kan glede dere med overstrømmende glede når hans herlighet blir åpenbart. The Bible tells us. Bibelen forteller oss. That in the midst of the fiery trials. At midt i denne ildprøven. We have much cause to rejoice. Så vi har en stor grunn til å glede oss. Not with an ordinary joy. Ikke med en vanlig glede. But with exceeding joy. Men med en utrolig stor glede. For when we are partakers with Christ in his sufferings. Når vi tar del med Jesus i hans lidelser. We have the promise of being a partaker of Christ in his glory as well. Så vi også et løfte om at vi skal få lov til å ta del I hans herlighet. For it is in the fire of trial that God gives us three things that I want to share with you today. For det I ildprøven at Gud gir oss tre ting som jeg vil dele med dere I dag. Number one, the beauty of lasting liberation. Skjønnheten til en stadig frigjøring. And transparent transformation. Og en gjennomsiktig forvandling. And number three, the beauty of comforting consolation. Og nummer tre, en trøst og en forsikring. This will serve as our three points for our study this morning. Det de tre punktene som vi skal studere I dag. Notice what God is trying to do in the fire. Legg merke til hva Gud ønsker å gjøre I ilden. You're in 1 Peter. Let's go to chapter 1 now. Det I 1. Peters brev. La oss gå til verses 6 and verse 7. Kapittel 1 og lese vers 6 og 7. The Bible says, Bibelen sier, wherein you greatly rejoice, though now for a season, if need be, you are in heaviness through manifold temptations. Over dette jubler dere, selv om dere nå en liten stund, om så skal være, opplever sorg ved mange forskjellige prøvelser. That the trial of your faith, being much more precious than that of gold that perisheth, for at den prøvede ekte til deres tro, som mye mer dyrebar enn gull som forgår. Though it be tried with fire, it might be found unto the praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Selv om det lutres ved ild, må bli funnet til lov, pris og ære ved Jesu Kristi åpenbarelse. My friends, each day we wake up in a sinful world. Hver eneste dag så våkner vi opp I en syndig verden. We are bombarded by a total onslaught of temptation. Vi blir bombardert med stadige fristelser. Now we know that God doesn't tempt us. Og vi vet at det ikke Gud som frister. It is an enemy that entices us. Det en fiende som plager oss. And our own sinful heart that misleads us. Og det vårt eget syndige hjerte som leder oss vill. And every day our commitment to God is tested in the fire of trial. Og hver eneste dag så det at vår overgivelse Gud blir prøvet I ilden. My friends, God never promised it would be easy. Og Gud har aldri lovt at det skulle være enkelt. He never promised that we would only walk beside green pastures and still waters. Han har aldri lovt at vi bare skulle vandre I grønne enger og ved vannet. He also told us that we would walk through the valley of the shadow of death. Men han sier også at vi skal vandre I dødsskyggens dal. But that in that valley we did not have to be afraid of anything. Men I denne dalen så trenger vi ikke å frykte for noe ondt. Because he would be with us. For han skal være med oss. God never promised it would be easy. Gud har aldri lovt at det skulle være enkelt. But he did promise it would be possible. Men han har lovt at det mulig. And he did promise that it would be worth it. Og han har lovt at det skal være verdt det. And friends, it's far better to walk with God in the darkness. Og det mye bedre å vandre med Gud I mørket. Than to walk alone during the day. Enn å vandre alene om dagen. It is far safer to be with God in the night. Det mye mer trygt å være sammen med Gud om natten. Than to be alone in the light. Enn å være alene. You see, the Bible likens the testing and trying of our faith to that of gold in the fire. Gud sammenligner vår tro som prøves med gullet som prøves I ilden. Now gold in its natural state is not pure. Og gull I sin naturlige form ikke ren. It's mixed with rocks and dirt and other base metals. Det blandet sammen med stein og andre materialer. And in order for the gold to be freed from all the other worthless elements. Og for at gullet skal frigjøres fra alle disse andre verdiløse materialene. It has to go through an elaborate refining process. Så må det gå gjennom en ganske grundig renselsesprosess. It must be blasted out of the rock. Det må bli sprengt ut av klippen. And then it's crushed. Og så blir det knust. Pulverized and grinded to pulp. Og så blir det malt til pulver. Then it's dissolved into water. Og så blir det vannet ut I vann. Then it's heated up several times. Og så blir det varmet opp gang på gang.
Then it's cooled down in cold water. Og så kjøles det ned i kaldt then vann. Heated again to 3000 degrees Fahrenheit. Og varmes opp igjen til 3000 grader. And the more and more it's refined, the pure and pure the gold becomes. Og jo lenger denne prosessen pågår, jo renere og renere blir gullet. And the purer the gold, the brighter it shines. Og jo renere gullet blir, jo sterkere skinner det. And finally that gold is casted. Og så til slutt er det at dette gullet, it's cut. Det legges i form, and then it's det skjæres. Then it's imprinted with a seal. Og så kan man da sette seile i gullet. And friends, I learned that it's a very time consuming, dangerous and expensive process. Og jeg har lært at dette er en veldig lang prosess tidsmessig, og det er også en farlig prosess. But the refiner is committed to the process. Why? Because the gold is precious. Men denne han renseren som renser gullet, han er virkelig overgitt til den oppgaven fordi at han vet at det ferdige gullet det er veldig dyrebart. There are many individuals that have to work together. Det er mange individer som må jobbe sammen. And it's a long, expensive, dangerous process. Og det er en lang og dyr og farlig oppgave. But there are people who are willing to risk their lives in doing it. Men det er mennesker som er villige til å sette livet på spill for because å gjøre det. Because to them, the gold is precious. For dem er gullet dyrebart. Well, friends, in the same way. Og på samme måte. God does not waste his time on worthless elements. Så at Gud ikke sløser bort tid på noe som er verdiløst. The great God, refiner in heaven, spends his greatest resources on that which is of inestimable worth. Gud bruker de største ressursene på det som har den største verdien. And that's you and me, friends. Og det er deg og meg. No matter how mixed up we are with the base elements of sin. Samme hvor blandet vi er med disse elementene fra synden. God is committed to refining us because we are precious in his sight. Så er Gud overgitt til denne oppgaven at han skal forfine oss for vi er dyrebare for ham. I love what it says here in the book Ministry of Healing. Og jeg elsker det som står i denne boken Helse og livsglede. Listen to these beautiful words. Lytt til disse vakre ordene. It says often God permits the fires of affliction to assail his children that they may be purified. Ofte så tillater Gud at disse ildprøvene kommer over hans folk for at de skal bli renset og forfinet. The fact that we're called upon to endure trial shows that the Lord Jesus sees in us. Og grunnen til at vi går gjennom disse prøvelsene, det er fordi at Jesus ser i oss something precious which he desires to develop. Noe dyrebart som han ønsker å utvikle. If he saw in us nothing whereby he might glorify his name. Hvis han ikke så noe i oss som kunne forherlige hans navn, he wouldn't spend time in refining us. Så ville han ikke bruke tid på å forfine oss. He does not cast worthless stones into his furnace. Han kaster ikke verdiløse stener inn i ilden. It is the valuable ore that he refines. Det er det dyrebare metallet som han forfiner. My friends, if you go through trials and tribulation, og hvis du går gjennom prøvelser og vanskeligheter, difficulties in your relationships, vanskeligheter i forhold, financial struggles, eller økonomiske utfordringer, problems with your health, eller helseproblemer, in your marriage, i ekteskapet, with your children, med barna, or at your work, eller på arbeidsplassen, whatever the trial is, samme hva disse prøvelsene God skulle være, God permits you to face it. Why? Because he esteems you precious in his eyes. Så tillater Gud at disse tingene kommer over deg fordi at han ser at du er dyrebar. And he's refining you like gold in the fire. Og han forfiner deg, han arbeider med deg som gull i ilden. You see, the Lord is trying to free us from the burdens of Babylon through the fire. Gud ønsker å fri oss ifra disse byrdene, Babylons byrder i ilden. In the third chapter of the book of Daniel. I det tredje kapitlet i Daniels bok. We find the awesome story of the fiery furnace. Så finner vi denne historien om ildovnen. A story that has deep typological significance for the last days. En historie som har dype åndelige lærdommer for oss som lever i de siste dager. There was a golden image that was set up in the plains of Dura. Det var en gullstatue som var satt opp i Duradalen. And the king of Babylon called the whole world to bow down to this false idol. Og kongen i Babylon kalte hele riket til å bøye seg ned for denne gullstatuen. They were to bow down at the sound of the music. De skulle bøye seg ned når musikken spilte. And those who refused were thrown into the fiery furnace. Og de som nektet, de skulle bli kastet i ildovnen. An image of false worship. Det var en billedstatue som representerte falsk tilbedelse. And a law imposing false worship upon the consciences of the world. Og det var en lov som på en måte underkuet samvittigheten til menneskene. With a death decree attached for disobedience. For straffen var dødsdom for de som skulle stå imot. That which has been is that which shall be.
Og det som har vært det som skal komme. Because in Revelation there's another kingdom, another system called Babylon. For i Åpenbaringsboken så det et annet system som kalles Babylon. They will also set up a false image of worship and present it to the world. Som også vil sette opp en falsk gudsdyrkelse og fremstille det for verden. It is the exalting of the pagan Sunday of worship. Og det at man opphøyer den hedenske søndagen. And what we see right now, friends, is that the whole world is being gathered together. Og det som vi ser at hele verden samler seg. In an ecumenical unity. I en ekumenisk enhet. Where people are coming together in the spirit. Hvor folk kommer sammen I ånden. But at the sacrifice of the truth. Men sannheten offres. And many of those who are part of this movement are sincere. Og mange av de som en del av denne bevegelsen oppriktige. They believe they're doing the right thing. De tror de gjør det rette. Many of them love God. Mange av dem elsker Gud. And so we don't judge anyone's personal experience with the Lord. Amen. Så vi dømmer ikke noens personlige erfaring med Gud. God is the judge of the heart. For Gud den som dømmer hjertet. And he has his people in every single denomination. Han har sitt folk I alle forskjellige kirkesamfunn. But friends, sincerity is not enough. Men oppriktighet ikke nok. We can be sincerely mistaken. Vi kan være oppriktig, vi kan oppriktig ta feil. And tragically, that's what we're seeing happening in Christendom today. Og tragisk nok det som vi vitne til I kristenheten I dag. As people are coming together to pay homage to a false image of worship. At folk forener seg for å tilbe en falsk tilbedelse. Where a religious law will be passed. Der en religiøs lov vil enforcing the consciences of individuals. And those who refuse to go along with the law of the state. Og de som nekter å godta statens lover. Like the three Hebrew boys, they will be thrown into the fiery furnace. Som disse tre hebraiske guttene, så vil de bli kastet inn I ildovnen. But just as back then, God is going to have a people that will stand firm. Amen. Men akkurat som på den tiden, så vil Gud ha et folk som står fast. These three Hebrew boys. Disse tre guttene. They said to the king. De sa til kongen. We know about your law. Vi vet, vi kjenner til loven. And we know what the consequence is to disobedience. Og vi vet også hva konsekvensen hvis vi ikke adlyder din lov. But our God is going to deliver us. Men vår Gud skal frelse oss. They had the faith to know that God was with them. De hadde tro og de hadde tillit til at Gud. And they would not violate their conscience even to save their lives. Skulle redde dem og de ville ikke at deres samvittighet skulle underkues. But I like the part they said next. Men så liker jeg den neste delen. They said, but even if he does not deliver us, men selv om Gud ikke skulle fri oss ut, even if we perish in the flames, selv om vi skal bli fortært av ilden, we will not bow down. Så vil vi ikke bøye oss ned. These were young men that had some spiritual backbone. Dette var unge menn som hadde åndelig ryggrad. They did not consider the consequences. De tenkte ikke på konsekvensene. The honor of God was more important than their temporary lives. Guds ære var viktigere for dem enn deres liv. They were willing to be faithful unto death. Og de var villige til å være lydige til døden. And because of this courageous stand. Og på grunn av dette modige standpunktet. They were bound by the ropes of Babylon. Så ble de bundet av Babylons rep. And with the strongest men they were thrown into the fiery furnace. Og de sterkeste mennene kastet dem inn I ildovnen. But friends, you know what happened. Men dere vet hva som skjedde. The mighty men of Babylon threw them into the fire. Babylons mektige menn kastet dem inn I ilden. And the fire was so hot that it slew the men that threw the three Hebrew boys in. Og den ilden var så sterk og varm at den faktisk drepte de som kastet dem inn. And Jesus was with them in the fire. Og så kom Jesus og var sammen med dem I ildovnen. Now the three Hebrew boys were not secretly raptured out of the fire. Og det var ikke sånn at de tre hebraiske guttene ble bare they were in it but was preserved through it. Rykket ut av ildovnen, de var I det men de ble bevart gjennom det. Because God was with them. Fordi Gud var med dem. Oh, my brothers and my sisters. Brødre og søstre. The time is not far distant. Tiden ikke langt borte. Where every single one of us will face a similar test. Hvor hver og en av oss vil møte en lignende prøve. That we were going to have to make a decision if we're going to serve God or follow men. Og vi må ta beslutningen om vi vil følge mennesker and eller Gud. And if we choose to remain faithful. Og hvis vi velger å forbli trofaste, we will be thrown into the fiery furnace. Så kommer vi til å bli kastet inn I ildovnen. Cut off by the world. Og vi kommer til å bli avskåret fra verden. And it sounds scary, but we have nothing to be afraid of. Og det høres skremmende ut, men vi har ikke noe å være redd for. Because the Bible says that if God is for us, who can be against us? For Bibelen sier at hvis Gud for oss, hvem kan være mot oss? Jesus said, "Fear not, little flock." Frykt ikke, lille flokk. It is your father's good pleasure to give you the kingdom. Deres fars vilje å gi dere riket. My friends, it is far better to be in the fires of persecution with Jesus. Det mye bedre å være I forfølgelsens flamme med Jesus. Than the fires of hell with the devil.
än att vara i helvetes flamme med djävulen. And so never be afraid to stand up and do the right thing. Så inte vara rädd för att stå upp och göra det som är rätt. Because God will honor those who honor him. För Gud vill ära dem som ärar han. And just like pure gold, we are precious in his sight. Och akkurat som rent guld så är vi dyrbara i hans ögon. Notice this promise in Isaiah 43 verses 1 and 2 and 4. Lägg märke till detta löfte i Jesaja 43 vers 1. The Lord says, "Fear not, for I have redeemed you." Frykt ikke, for jeg har forløst deg. I've called you by your name, and you are mine. Jeg har kalt deg ved navn, du er min. When you pass through the waters, I will be with you. Når du går gjennom vannene, vil jeg være med deg. Through the rivers, they shall not overflow you. Og gjennom elvene, de skal ikke skylle over deg. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flame scorch you. Går du gjennom ilden, skal den ikke svi deg, og flammen skal ikke brenne deg. Then verse 4 says, "Since you were precious in my sight, you have been honored, and I have loved you." Och så står det i vers 4 att sedan du är dyrbar i mina ögon får du stor ära och jag älskar dig. How many of you want to say, "Lord, give me the courage to stand firm in the face of the fire"? Is that your desire? Hur många skulle säga, "Gud, ge mig mod till att stå fast i illpröven"? The three Hebrew boys weren't burned as the promise said. De tre unga männen, de blev inte bränd som löftet sa. But did you know, friends, there's actually two things that perished in the fire? Men vet du att det faktiskt är två ting som blev förtärt i flammen? You know what they are? Vad var det? The men that threw them. Det var de männen som kastade dem in i flammen. And the ropes that bound them. Och det var de repen som band dem. In other words, it was in the fire of persecution that Jesus was seeking to free his children from the ropes of Babylon. Med andra ord, det var i förföljelsens flamme att Gud sökte att fri sitt folk från Babylons bånd. My friends, what kind of Babylonian ropes are binding you today? Vilka babyloniska bånd binder dig? Some people are bound by the ropes of addictions. Någon bindes av vanesynder. Whether it be alcohol or drugs or pornography. Enten det är alkohol eller det är pornografi eller det är stoff. Others are bound by the ropes of mental issues and depression. Och andra bindes av bånd. Det kan vara mentala utmaningar, det kan vara depression. There are some who are bound by the ropes of busyness. Det är någon som bindes av bånd av att de känner sig dizzy. They have no time to devote to spiritual activities. De har ikke noe tid som de kan vie til åndelige aktiviteter. Then there are people who are bound by the ropes of an earthly relationship that's more important to them than God. Og så er det noen som bindes av menneskelige forhold som er mer viktig for dem enn Gud. You're in a relationship that is not of the Lord, and you don't know how to let go, how to be free. Du er i et forhold og du vet at det ikke er Gud som har ledet deg inn i dette forholdet, men du vet ikke hvordan du skal slippe ut av det. Maybe today you're bound by a rope of doubt. Kanskje er du bundet av et tvilens rep. You find it difficult to trust God to have full control of your life. Du synes det er vanskelig å stole på at Gud virkelig har full kontroll over livet ditt. You surrendered part of your life, but not your whole life, because you can't trust God. Du har gitt en del av livet ditt til Gud, men ikke hele, for du er redd for på en måte å stole på Gud. Maybe you're bound by a rope of shame and guilt because of the mistakes of your past. Kanskje du er bundet av skam og skyld på grunn av ting som tidligere har skjedd i livet ditt. You feel like you've messed up so many times that you are unforgivable. Du føler at du har rotet det her til så mange ganger at du kan ikke tilgis. Satan has bound you with your guilt. Og Satan binder deg med skyld. Others are bound by the ropes of low self-esteem. Og andre bindes av bånd som er knyttet til et lavt selvbilde. They think that no one cares about them and that their life doesn't matter. De tenker at det er ingen som bryr seg om meg. Mitt liv har ingen betydning. Others are bound by ropes of loneliness. Og andre bindes av bånd av ensomhet. They're single and they're longing for companionship and they feel like God is not enough. De er single og de lengter etter fellesskap og de føler liksom at de er fortapt. Or maybe a rope of resentment. Eller kanskje det er noen som bærer på bitterhet. An unforgiving spirit. En utilgivende ånd. You refuse to forgive someone that hurt you in your past. Du nekter å tilgi den som har såret deg så dypt. Or maybe you're bound by a rope of reputation. Eller kanskje du binder seg et bånd med at du er så opptatt av ditt eget rykte. You care so much about what other people think of you. Du synes det er så viktig hva andre måtte tenke om deg. That you live to guard your reputation. At du hele tiden lever for å vokte ditt rykte. Others are bound by a rope of debt. Och andra, de bindes av bånd som är knutet till gäld. They're struggling with their finances. De sliter med ekonomin. Others are bound by ropes of pride. Och andra, de bindes av bånd som är knutet till stolthet. They can't humble themselves before others and before God. De klarar inte att ydmyka sig själv framför andra människor och framför Gud. Others are bound by ropes of spiritual indifference. Och andra, de bindes av bånd knutet till andlig likgiltighet. They've lost their first love experience. De har mistet sin første kjærlighet. My friends, if this is you,
Og hvis det deg, if you fall into any one of those categories, hvis du faller I en av disse kategoriene, what we need, friends, is to be placed in the fire of trial. Det som vi trenger, det å bli ledet inn I ildprøven. So God can burn off the burdens of Babylon. Amen. Sånn at Gud kan brenne bort byrdene til Babylon. Because it's in that fire that the Lord gives us lasting liberation from the burdens of Babylon. For det I denne ildprøven at Gud gir oss denne stadige frigjøringen som varer. We will go in it, but by God's grace we will come out of it as well. Vi kommer til å gå inn I ildprøven, men ved Guds nåde så skal vi også komme ut av ildprøven. In 1 Samuel 2:8 the Bible says, I 1. Samuels bok kapittel 2 vers 8 står det, that he raises up the poor out of the dust. At han reiser opp de fattige ut av støvet. Lifts up the beggar from the dunghill. Han løfter opp tiggeren fra søppeldyngen. To set them among the princes and to make them inherit the throne of glory. Han setter dem blant prinser og lar dem arve herlighetens trone. That's what the Lord did for the three Hebrew boys. Det det som Gud gjorde for disse tre hebraiske guttene. When they came out of the fire, når de kom ut av ilden, they were exalted to the throne of glory. Så ble de løftet opp til herlighetens trone. A very high position there in Babylon. De fikk en høy posisjon I Babylons rike. A position of influence in that pagan kingdom. En innflytelsesrik posisjon I dette hedenske kongeriket. And friends, in a similar way, og på lignende måte, when we allow the Lord to purify us as gold in the fire, når vi tillater at Gud renser oss som ild, som gull I ild. One day he's going to exalt us from this world of ashes to the heavenly throne of glory. Så vil han en dag løfte oss opp ifra denne søppeldyngen til sin herlighet. And there we'll have the privilege of walking on streets of gold. Og der skal vi ha privilegiet å kunne vandre på gullgater. Gold that is so pure that the Bible says it's like transparent glass. Gull som så rent at det står I Bibelen at det gjennomsiktig. Glass so pure that you can see right through it. Det så rent glass at man kan se rett igjennom det. Now friends, listen, there's a spiritual lesson in this. Og det det også en åndelig lærdom I. Just as the streets of transparent gold in heaven shows the way in heaven. Akkurat som disse gjennomsiktige gullgatene viser vei I himmelen. So is God calling us to show the way to heaven by our lives here on earth. Så kaller også Gud oss til å vise vei til himmelen gjennom våre liv her på jorden. In other words, God is calling us to be like those streets of gold. For Gud kaller oss til å være som de gullgatene. So pure that we're transparent. Så rene at vi gjennomsiktige. So that when people look at us, sånn at når folk ser på oss, they don't see us, så ser de ikke oss, they see right through us, så ser de rett igjennom oss, to he who is the way, the truth, and the life living in us. Og de ser han som veien, sannheten og livet som lever gjennom oss. Because you see, in the fiery furnace, for I ildprøven, God not only brings the beauty of lasting liberation, så det ikke bare at Gud bringer denne skjønnheten av frigjøring som varer. He also brings the beauty of transparent transformation. Men han bringer også skjønnheten I denne gjennomsiktige forvandlingen. When the Israelites were delivered from the captivity of Egypt. Når israelittene ble fridd ut fra fangenskap I Egypt. They went to the wilderness to meet their God. Så gikk de ut I ørkenen for å møte Gud. The God of Israel called Moses upon the mount. Og Israels Gud kalte Moses opp på fjellet. And notice what Moses experienced. Og legg merke til hva Moses erfarte. In Exodus 24, verse 17 and 18. I 2. Mosebok kapittel 24, vers 17 og 18. It says, and the sight of the glory of the Lord was like devouring fire on the top of the mountain. Så står det at synet av Guds herlighet var som fortærende ild på toppen av fjellet. And then in Deuteronomy 5, verse 4. Og I 5. Mosebok 5, 4. It was on that mount of fire that Moses saw God face to face. Så var det at på det fjellet som var dekket av ild, at Moses så Gud ansikt til ansikt. Now, he didn't see God's literal face because no one can see God's face and live. Han så ikke Guds bokstavlige ansikt, for ingen kan se Guds åsyn og leve. What Moses saw was the glorious character of God upon the mountain of fire. Men det som Moses så var Guds herlige karakter der på fjelltoppen. And by beholding the God of fire upon the mountain. Og ved å beskue Guds herlighet på fjelltoppen. When he came off of the mountain, what happened to him? Når han kom ned ifra fjellet, hva var det som skjedde med ham? His face was now shining with the glory of God. Da skinte ansiktet hans med Guds herlighet. In other words, it was by seeing God in the fire. Det var ved å se Gud I ilden. That Moses began to reflect the glory of God in his life. At Moses begynte å reflektere Guds herlighet I livet sitt. Because the fire not only liberates us. For ilden setter oss ikke bare fri. But it transforms us as well. Amen. Men det forvandler oss også. And the Bible tells us, og Bibelen forteller oss, that when we behold the Lord as in a glass, at når vi ser på Herrens herlighet som I et speil, we become changed from glory to glory by the Spirit of the Lord. Så blir vi forvandlet fra herlighet til herlighet som av Herrens ånd.
I remember when I got the chance to visit the glass factory there in Venice, Italy. Jeg husker jeg hadde anledningen til å besøke glassverket i Italia. And I learned how glass is made. Og jeg lærte hvordan man lager glass. Anyone know what glass is made of? Vet dere hva glass laget av? From sand, right? Det laget fra sand. Now sand or glass in its original form is not transparent. Så i dens opprinnelige form så ikke glass gjennomsiktig. It's basically sand or broken rocks. Så det jo sand eller oppsmuldrede klipper, steiner. But when this sand is heated to its melting point, men når disse steinene oppvarmes til smeltepunktet, under the extreme heat it goes through an irreversible transformation. Under den ekstreme varmen så gjennomgår det en forvandlingsprosess. It turns to liquid glass. Og det blir flytende glass. That is moldable and pliable. Som man kan forme. And so what the glassmaker does, he takes that liquid glass and he bends it and he tears it and he forms it into a beautiful vessel. Så glassverksmannen han tar da og former og danner dette glasset inn til et flott kar. That you can see right through. Som man kan se rett igjennom. That's what God wants to do for our characters. Amen. Det som Gud ønsker å gjøre for vår karakter. He wants to take the ordinary sand of our broken lives. Han ønsker å ta den vanlige sanden av våre brutte liv. Put us in the fire of trial. Og føre oss inn I ildprøven. And make us a transparent, beautiful vessel that he can display his glory to the world. Og gjøre oss til et gjennomsiktig vakkert kar som han kan åpenbare sin herlighet igjennom. In 2 Corinthians chapter 1. I 2. Korinterbrev kapittel 1. I invite you to turn there with me. Dere kan gjerne slå opp til det sammen med meg. We see that in the fire God brings lasting liberation. Gjennom ildprøven så bringer Gud frigjøring som varer. He also brings transparent transformation. Og gjennomsiktig forvandling. And number 3, he brings comforting consolation. Og for det tredje så bringer han en trøst. Så omgir han oss med sin trøst og forsikring. 2 Corinthians chapter 1 and verse 3, the Bible says. I 2. Korinterne 1, vers 35 står det. Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and the God of all comfort. Lovet være vår Herre Jesu Kristi Gud og Far, barmhjertighetens Far og all trøst Gud. Who comforts us in all of our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble. Han som trøster oss I vår trengsel, så vi kan være I stand til å trøste dem som I all slags trengsel. By the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. Med den trøst som vi selv blir trøstet med av Gud. For as the sufferings of Christ abound in us, for slik som Kristi lidelse kommer til oss I rikt mål, so also our consolation also abounds by Christ. Slik blir også vår trøst rikelig ved Kristus. The point of the passage is very simple. Og poenget I dette avsnittet ganske enkelt. When we go through affliction, når vi går gjennom God gives us comfort. Lidelser og prøvelser så gir Gud oss trøst. Not only for us. Ikke bare for vår del. So that we might share that same comfort for those who are being afflicted as well. Men for at vi kan dele denne trøsten med andre som går gjennom prøvelser. And friends, if there's a book in the Bible that really illustrates this perhaps more than others. Og hvis en bok I Bibelen som illustrerer dette mer enn andre bøker. A book that perhaps has brought more comfort to people in affliction than any other book. En bok som kanskje har brakt trøst til mennesker I vanskelige situasjoner mer enn noen annen bok. I would say that it's the book of Job. Så vil jeg si at det Jobs bok. Job was blessed by the Lord. Job var velsignet av Herren. But in one day, everything was stripped from him. Men på en dag så ble alt tatt ifra ham. He lost his family. Han mistet familien sin. He lost his home. Han mistet hjemmet sitt. His possessions. Han mistet eiendelene sine. Tjenerne sine. His health eventually. Helsen sin omsider. He even lost the support of his wife. Han mistet til og med støtten av sin kone. And there Job sat in dust, sackcloth and ashes. Og der satt Job I sekk og aske og støv. And worse than any of those things. Og verre enn noe annet. Was the fact that heaven was silent for 37 chapters. Det var at himmelen var stille I 37 kapitler. Job's faith was being tried in the fire. Jobs tro ble prøvet I ilden. He did not understand why he was going through what he was going through. Han forsto ikke hvorfor han gikk igjennom det han gikk igjennom. And he said in Job 23 verse 8 and 9. Og han sa I Job kapittel 23 vers 8 og 9. Behold, I go forward, but he is not there. Se, jeg går fremover, men han ikke der. And backward, but I cannot perceive him. Og jeg går bakover, men jeg merker han ikke. On the left hand where he works, but I can't behold him. På den venstre hånd, men hvor han gjør sitt arbeid, men jeg he hides himself on the right hand, I cannot see him. Han gjemmer seg selv på min høyre hånd, jeg kan ikke Job se ham. Job
felt utterly forsaken of God. Job kände sig helt förlatt av Gud. He did not understand why. Han förstod inte varför. He was wondering, God, where are you when I need you the most? Han lurte på var är du Gud när jag trenger dig mest? How many of you have ever asked that question before? Hur många är det som har ställt det spörsmålet tidigare? You've asked, Lord, where are you when I need you right now? Var är du Herre när jag trenger dig? My husband has left me. Where are you, God? Var är du Gud? Mannen min förlot mig. My child is sick. God, why? Barnet mitt är sjukt. Varför, Herre? I'm about to go into bankruptcy. Where are you? Jag är i färd med att gå bankrupt. Var är du? And we go through these situations in life and the devil tempts us to think that God has left us. Och vi går igenom dessa situationer i livet vårt så vi fristas till att tro att Gud faktiskt har glömt oss. Job didn't understand a lot of things. Det var många ting Job inte förstod. But notice what he did know. Men lägg märke till vad han inte gjorde. In verse 10. I vers 10. Here's what Job said with tears. Så det är detta som Job säger. He says, "But he knows the way that I take." Men han vet den vägen jag går. And when he hath tried me, I shall come forth as gold. Och när han har prövat mig så skall jag komma igenom som guld. Job did not know why he was going through what he was going through. Job skönte inte varför han gick igenom det han gick igenom. But what he did know was that God knew. Men det han visste det var att Gud. He began to realize that he was being refined in the crucible of trial. Och han förstod att han blev renset och förfinat i ildprövan. And Job knew that God knew his pain and his sorrow. Och Job visste att Gud varför visste och kände till hans smärta och sorg. And that reality brought comfort to his afflicted soul. Och den realiteten brakte tröst till hans plagade själ. His circumstance wasn't changed. Det var inte slik att omständigheterna var förändrade. God was changing him in the midst of that circumstance. Men det var Gud som förändrat han mitt i dessa omständigheterna. And the fact that he knew that God knew. Och det faktum att han visste att Gud visste. Was enough for him to keep trusting and keep praying and keep pushing forward. Det var nog till att han kunde gå vidare och törre hoppa och se framåt. By clinging to that promise, Job went through and came out of the fire. Och att klynga sig till detta löfte så gick Job igenom och grep detta löfte. The same is true for you today, friend. Och det samma är tillfälle för dig idag. If Jesus is all you have. Hvis Jesus är allt det du har. Then you have all you need. Så har du allt det du trenger. Amen. My friends, listen. You may not need this right now. Kanske inte dere trenger det akkurat nå. Some of you have easy lives right now. Kanske någon av dere att det går väldigt lätt och grejt. Some of you are sitting in prosperity today. Kanske det är någon av dere som sitter i och är i framgång i livet deres. But let me tell you, you're going to need this. Men jag kan likväl säga si att det kommer att trenga. Because in this journey from earth to heaven. För på den reisen från jorden till himmelen. Every single one of us will have to make a stop in the Garden of Gethsemane. Så kommer alla till att ta ett stopp i Getsemanes hage. Where every earthly thing is removed. Där var alla jordiska ting som stöttar oss blir fjärnat. And we will be tempted by the devil to think that even God has forsaken us. Och där var vi blir fristade av djävulen till att tro att själv Gud har förlatt oss. And you may not understand why. Och det är inte säkert du förstår varför. But in that moment remember that while you may not know, God knows. Och i det ögonblicket så husk att även om du inte förstår så förstår Gud. He sees your sorrow. Han ser din sorg. He hears your cry. Han hör ditt rop. And while heaven may be silent, heaven is never deaf. Och även om himlen är stille så är himlen aldrig död. And when we can trust God in adversity. Och när vi kan stole på Gud i motgång. It's then that God can trust us in prosperity. Så kan Gud också stole på oss i framgång. For notice what happened when Job came from the fire. För lägg märke till vad som skedde med Job. Job 42 verse 10. Job 42:10. It says, "And the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends." När Job bad för sina vänner så vände Gud Jobs lidelse. Also the Lord gave Job twice as much as he had before. Och han gav Job dubbelt så mycket som det han hade haft tidigare. Friends, Job's victory came when he took his mind off of himself. Jobs seger kom när han tog ögonen bort ifrån sig själv. And he began to pray for others. Och han började be för andra. Perhaps the reason why we've not experienced a breakthrough in our lives. Och det kan hända att grunden till att inte vi har upplevt ett genombrott i våra liv. Is because we are so inwardly focused on our own issues. Är att vi är så fokuserade på alla våra egna problem. To the point that we neglect those in need around us. Att vi faktiskt inte lägger märke till de människorna som är i nöd runt oss. But here's the beautiful thing about God, friends. Men här är det vackra med Gud. That as we reach out.
At i det vi når ut, God reaches in. Så når Gud inn til oss. As we seek to comfort and help others. I det vi forsøker å trøste og hjelpe andre. We are comforted and helped in the process. Så blir vi selv trøstet og hjulpet i prosessen. As we seek the salvation of others. I det vi søker frelse for andre. God is saving our own souls as well. Så at Gud kommer å frelse vår sjel. So take your mind off yourself. Ta blikket bort ifra deg selv. Don't focus on your problems and issues. Ikke fokuser på problemer. Focus on the Lord Jesus. I deg selv, fokuser på Jesus. And what you can do to be a blessing to those around you. Og hva du kan gjøre for å være en velsignelse for de som er rundt deg. And God promises us. Og Gud har lovt oss. That everything the devil has taken. At alt det som djevelen har tatt. God will restore one day. Amen. Det vil Gud en dag gi tilbake. Everything that the devil has broken. Alt det som djevelen har brutt ned. God will rebuild one day. Det vil Gud en dag oppbygge. And Job experienced that blessing. Og Job erfarte den den velsignelsen. He got twice as much as he had before. Han fikk tilbake dobbelt så mye som han hadde hatt tidligere. But more than that, Job had the blessing. Men mer enn det, Job hadde velsignelsen. Of being a blessing to countless millions of people down throughout the ages. Av å være en velsignelse til utallige mennesker ned gjennom tidene. I mean, think about it. How many people have been comforted by the story of Job? Tenk på det. Hvor mange mennesker er det som har blitt oppmuntret? How many of you found comfort in the book of Job before? I Jobs historie, er det noen av dere som Now, har det? I can't help but think to myself. Jeg kan jo ikke annet enn å tenke. That if the devil only knew. At hvis djevelen bare visste. How much good would come from the experience of Job? Hvor mye godt som ville komme ut av Jobs erfaring? And how many millions of people would be blessed by the story of Job? Og hvor mange mennesker som ville bli velsignet av Jobs historie? If the devil knew that. Hvis djevelen visste det. He probably would have left Job alone. Så hadde han kanskje latt ham alene. My friends, I want my life to do the same. How about you? Men jeg vil at livet mitt også skal bli være sånn. And that's why after the house fire. Og det var derfor at etter at vi hadde brann i huset. I made up in my mind. Så bestemte jeg meg for. That I'm not going to let the devil win. At nå skal jeg ikke la djevelen få vinne. He can take away my possessions, but he can't take away my peace. Han kan få lov til å ta eiendelene mine, men han skal ikke få lov til å ta freden fra meg. And by the grace of God, I want to praise God in the midst of the ashes. Og ved Guds nåde så skal jeg prise han selv i asken. To use what the devil meant for evil. Da skal jeg bruke det som den onde mente for det onde. And to turn it around for good. Og så skal jeg vende det til noe godt. And just like how David cut off Goliath's head with his own sword. Og akkurat som David kuttet av Goliats hode med hans sverd, med Goliats sverd. We want to do the same thing when the devil throws trials at us. Så skal vi gjøre det samme overfor djevelen med de prøvelsene som han sender i vår vei. To make him feel sorry that he ever messed with us. Da skal vi få han til å angre på at han tullet med oss, at han plaget oss. And that's why after the fire. Så etter denne ilden. I started writing. Så begynte jeg å skrive. And I wrote 3 or 4 sermons just from the fire. Og så skrev jeg 2-3 taler, 3-4 taler ut ifra dem. And I did that for the glory of God, but also for my own personal healing. Og det gjorde jeg til Guds ære, og også for min personlige legedom. The devil has to pay for what he's done. Nå skal djevelen virkelig få betale for dette som han har Amen. Gjort. Amen. Yeah? And we wrote and recorded some devotionals based on it. Og så lagde vi noen andakter basert på dette. It's called Strength to Love. Styrke til å elske. It's a shorter version of the sermon I preached last night. Det er en kort versjon av talen som jeg hadde. I released it on YouTube and Facebook. Og den har vi lagt ut nå på YouTube og på Facebook. And in 1 week, over 20,000 people all over the world watched it. Og i løpet av en uke så hadde vi over 20,000 mennesker som så på disse kortfilmene. People started writing me. De begynte å skrive til meg. And saying how my testimony just helped them so much in their experience. Og de lot meg vite at det vitnesbyrdet som jeg ga, det hjalp dem i deres kristne vandring. We were interviewed on television. Og vi ble intervjuet på TV. Giving God the glory, praising him in the midst of the ashes. Og vi ga Gud ære, og vi priste han midt i asken. So many beautiful lessons have been learned. Det er så mange vakre lærdommer som vi har lært. For this reason I stand before you here today. Og av den grunn så står jeg framfor dere i dag. Thanking God for the fire. Og jeg takker Gud for ilden. Because through it God is refining me like gold in the furnace. For gjennom det så har Gud forfinet meg og renset meg gjennom ilden. Because he is the God that can bring beauty from the ashes. For han er en Gud som kan bringe skjønnhet ut av aske. How many of you want to have this experience more deeply in your life? Hvor mange er det som ønsker å ha den erfaringen? What makes it a reality as we close? Hva er det som gjør det til en realitet i det vi avslutter? We can experience beauty in the midst of the ashes. Vi kan erfare skjønnhet midt i asken. We can make it through the fire of trial. Vi kan klare det gjennom denne ildprøven. Because Jesus went into that same fire for us. Fordi Jesus gikk inn i denne ildprøven for vår skyld. You see, friends, in the typical Old Testament service. I den forbildelige helligdomstjenesten. The lamb was not only slain.
så var ikke lammet bare slaktet. But was completely consumed by the fire on the altar. Men det ble fortært av ilden på alteret. And from the ashes of that typical sacrifice. Og ut ifra asken I dette forbildelige offeret. Comes a beautiful lesson of salvation. Så kommer en vakker lærdom når det gjelder frelse. Because just as the sacrifice was fully consumed by the fire. For akkurat som offeret fullstendig ble fortært av ilden. Our blessed Lord Jesus. Så at vår velsignede Herren was Jesus. Was fully, thoroughly, utterly, absolutely, perfectly consumed by our sins. Så ble han fullstendig fortært av våre synder. But through that sacrifice. Men gjennom det offeret. There comes the beauty of salvation to all those who receive it. Så kommer skjønnhetens frelse til alle som vil ta imot det. How many are thankful for Jesus? Hvor mange er takknemlige for Jesus? Whatever you've gone through, friends, Jesus has gone through it before you. Samme hva dere har gått igjennom, har Jesus gått igjennom det for deg. And at the end of the great controversy. Og på slutten av den store striden. When this whole world is on fire. Når hele denne verden skal brennes opp av ild. From the ashes of the old world. Ut ifra asken av den gamle verden. Will come the beauty of a new heavens and a new earth. Så vil skjønnheten fra en ny himmel og en ny jord. And the meek will inherit the earth. Der hvor de ydmyke skal arve jorden. And blessed are the pure in heart, for they are going to see God. Og velsignet de rene av hjerte, for de skal se Gud. And we will be in the presence of Him. Og da skal vi være I Hans nærvær. Who brings beauty from the ashes. Han som bringer skjønnhet ut av aske. And so, my friends, as we close. Så venner, I det vi avslutter. I just wanted to encourage you with this. Så vil jeg bare oppmuntre dere med dette. You may not feel your need for it now. Det ikke sikkert dere kjenner behov for det nå. But you will need it soon. Men dere kommer til å trenge dette snart. So hang on to Jesus. Så hold dere fast I Jesus. How many want to say, Lord, help me to trust you in the fire? Hvor mange det som ønsker å si, hjelp meg å stole på deg gjennom Make me a transparent medium to display your glory to the world. Hjelp meg til å være et gjennomsiktig medium som kan vise deg fram for verden. If that is your desire, would you stand with me as we pray? Så hvis det deres ønske, så kan dere reise deg dere I det vi ber sammen. Dear Father in heaven. Kjære Far I himmelen. Lord, we thank you for your great love and your mercy. Herre, vi takker deg for din store kjærlighet og din nåde. That you see within us something precious you desire to develop. At du ser noe dyrebart I oss som du ønsker å utvikle. For allowing us to experience the fire of trial. At du tillater at vi får oppleve ildprøven. So that we might be liberated. Slik at vi kan settes fri. That we might be transformed. At vi kan forvandles. And that we might receive comfort so that we can comfort others. Og at vi kan motta trøst slik at vi kan trøste andre. Lord, we acknowledge and confess that at times we are afraid. Vi innrømmer at vi noen ganger redde, og det bekjenner vi. We acknowledge that sometimes we struggle with the question why. Vi innrømmer at vi noen ganger kjemper med spørsmålet hvorfor. But Lord, give us the faith like that of Job. Men gi oss den troen som Job hadde. And the faith like that of Jesus. Og den troen som Jesus hadde. Who even though he prayed for his circumstance to change in Gethsemane. Når Jesus ba om at omstendighetene skulle forandre seg I Getsemanehagen. He concluded the prayer by saying, not my will. Så avsluttet han likevel bønnen med å si, ikke min vilje. Thy will be done. Men din vilje skje. So please teach us that very important lesson. Og lær oss den viktige lærdommen. And make us ready for that beautiful new earth. Og gjør oss klare til den fantastiske, skjønne, nye verden. Where we can walk on those glorious streets of transparent gold. Der hvor vi kan få vandre på disse fantastiske, gjennomsiktige gullgatene. We thank you that Jesus makes it possible. Vi priser deg for det Jesus gjør det mulig. And we claim him as ours by faith today. Og vi vil gjøre krav på ham som våres frelser I dag. In Jesus' name we pray. I Jesu navn ber vi. Amen. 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 God bless you, family. Enjoy the rest of the day. Gud velsigne dere, familie. Nyt resten av dagen.